Årets Channel World ble sparket i gang med foredrag om salg fra Morten Brandt i Euro Business School. Er det noen her som har fått et ja som har kommet litt overraskende? For å kunne si ja, vi har bestemt oss for din løsning. Og du tenker, er du helt sikker? Jeg satt ikke med den opplevelsen, skjønner du? Det var veldig inspirerende og veldig gøy. Så morsomt å høre på. Jeg hørte på denne foredraget, det var veldig, veldig spennende. Så jeg er glad jeg er her, egentlig. I tillegg til foredrag så var det besøk på stand, som var hovedbeskjeftigelsen for deltakerne på konferansen. Kjempebra, jeg søker jobb innenfor denne bransjen her, så det er veldig bra for meg. Jeg elsker det. Du har fått mange, mange kontakter? Yes, det har jeg. Anbefales. Nei, jeg har lyst til å lære mer, og jeg liker veldig mye teknologi da. Ganske nytt, og jeg har lyst til å vite om alt. Så derfor er jeg her, for å vite om alt, hva det er å vite. Jeg får du vite alt da? Jeg får vite det jeg trenger å vite. Så prøver jeg å smiske litt og få noen testprodukter og teste litt hjemme da. Hvordan gikk det? Fikk han noe gratis eller? Han fikk med seg en mikrotikkruter, så skal han hjem og leke med den. Kom igjen! Og utstillerne blir mer og mer kreative for å få folk til å besøke nettopp sin stand. Fem skudd. Du må få med alle på fem sekunder, så får du det. Var det noe gærent med geværet, eller? Ja, jeg tror det. Må ha vært det, altså. Han klikket underveis der. Er du god sjåfør? Er det ikke det de sier at tre av fire mener de kjører bedre enn snittet, da? Du er en av de? Jeg er nok en av de. Akkurat. Her gikk den rett ut. Pleier du å kjøre ut? Nei, pleier ikke å gå så gærent. Ja, det var ikke gærent av deg. Hva sa du? Det var ikke gærent av deg. Nei, jeg har øvd lenge. Er du ordentlig surfer, eller? Nei, jeg kommer fra Toten, som du hører, så der er det mye bøller å surfe på. Men det var ikke bare lek og moro det dreide seg om. Knytte kontakter er en viktig del av Channel World. Gøy å se utstillerne og prate litt mer og Hold seg oppdatert på det nye som skjer i markedet og sånt. Ja, det ser ut som det er veldig høy kvalitet på menneskene som er her også, i forhold til at de er med beslutningstakere og har muligheten til å gi go for å selge våre løsninger. Så får vi jo møtt alltid masse kjente mennesker og de som andre som jobber i bransjen her også. Så det er en liten møteplass. Etter det faglige programmet så var det samling på asylet på Grønland. Det har vært en fin dag så langt, og nå starter jo moroa, så det ser vi frem til. Søtpotet, alt er bra. Smil pent da. Ja, godkjent. Da kan vi ønske velkommen opp, og håper jeg vil at hun er her. Irene Dybdal fra ITET. Og årets selger ble utnevnt. Det har vært helt strålende, kjempefornøyd. Veldig bra arrangement og kjempeordentlig å kunne ha en sånn arena der man kan møte bransjefolk, man prater om løsninger, man lærer nye ting. Jeg synes det er helt suverent. Så var det klart for live musikk fra Trang Fødsel.